Jeg har kalt dette foredraget kunsthantverk I endring. Og synes selv at det en veldig banal titel. Men jeg har valgt det, altså det banale, ikke noe dårlig, skjønner dere. Det banale jo bare helt liksom det vanlige og selvsagte. Og det jeg vil si med det at kunsthantverk, akkurat som kunst og begrep som kultur, et åpent begrep. Det vil si at det lar seg aldri fast definere. Det vil alltid være i endring hva det det ordet rommer av innhold. Og det betyr også at det alltid vil være til forhandling. Ulike folk vil ha ulike interesser av hva dette ordet skal bety og dekke. Og mange vil nettopp ha en definisjon. Fagorganisasjonen til kunsthåndverkerne har for eksempel I årevis kranglet om forskjellige formuleringer, og det fordi en trenger slike ting når en skal søke om offentlige penger, og det veldig praktisk å ha definisjoner. Men jeg tilhører deg som enig med den franske forfatteren Marie Cardinal, som sier at å definere noe å avslutte noe. Det døden. Da det jo ferdigt. Altså, hva skal man så på en måte drive med å pushe og utvikle og arbeide med tingene? Men det veldig interessant å snakke om, og diskutere, og hele tiden prøve å skape liksom en hva det vi vil legge I dette ordet, men altså ikke utifra at målet en endelig definisjon. Og denne måten å tenke om både kunsthåndverk og kunst om, for meg veldig inspirert av en amerikaner som heter Nelson Goodman. Og Goodman også en sånn brobygger som André var inne på. For han var både I starten, så drev han et kunstgalleri, han var kunstsamler, han var veldig opptatt av musikk og dans, han har også gjort koreografi. Men på slutten av sitt liv så var han en tilsatt som filosof på Harvard University. Og han har skrevet denne boka Languages of Art, som mange anser som en av de helt sentrale bøkene om estetikk i det 20. århundre. Og det Nelson Goodman sier I den boka, at vi ofte stiller feil spørsmål. Vi stiller nemlig spørsmålet, hva kunst, eller hva kunsthåndverk? Og så søker vi etter den definisjonen. Han sier, det et lite produktivt spørsmål. Det produktive spørsmålet å spørre, når kunst? Når kunsthåndverk? Og det lyder kanskje litt pussig, men det han mener med det, at vi må undersøke når det at kunsthåndverket fungerer som kunsthåndverk, eller kunsten fungerer som kunst. Og men dermed så åpner han opp at det ikke alltid det fungerer sånn. Det bare, altså det bestemte situasjoner at tingene blir forstått som kunsthåndverk. Og I dette skjønner dere at jeg avviser alle former for essensialistisk tenkning. Det vil si at en søker forklaringen på hva noe I form av bestemte egenskaper som finnes I tingen selv. Det ikke sånn at hvis det en viss mengde rødt, så det et kunsthåndverk. Eller hvis kvinnen gjør sånn, så det en kvinne. Eller. Altså det mange begreper I kulturen som definert ut av sammenhengene, relasjonene de opptrer I, konteksten de opptrer I, og det da vi kan si, identifisere nærmere, at I den sammenhengen dette kunsthåndverk, men I en annen sammenheng det kanskje noe helt annet. Og da må vi spørre oss, ok, det da konteksten som avgjør når noe kunsthåndverk? Det intensjonene til de som har laget det som kanskje avgjør om det kunsthåndverk? Altså ikke lete etter svaret I sluttproduktet eller I materialet. Denne rammen vil jeg at dere skal ha med dere når jeg nå tar dere med på en vandring og viser at samme type materiale eller gjenstandstyper kan opptre I svært ulike sammenhenger. For eksempel dette.
dette kunsthåndverk, eller det kunst, eller det design? Vel, de fleste vil putte det i en designkategori fordi det laget av Fernando og Humberto Campana, som to brasilianske brødre som definerer seg som designere. Men hva det de har gjort? Jo, de har tatt noen av de mest produserte, billigste plaststolene som finnes overalt i verden, og så har de kombinert dette med en lokalt handverk i Brasil, som holdt på å dø ut fordi denne landsbyen, som var så veldig gode til å flette peddik, ikke fikk avsetning på det de gjorde. Så går de inn og lager dette om til faktisk unike arbeider. En type møbel. Det håndverk? Det kunst? Det kunsthåndverk? Altså, det går inn i forskjellige kategorier, og jeg sikker på at det kunne opptre på mange ulike typer museer, utstillinger, og vi ville lese det på forskjellige måter. Men altså, mye av dagens design handler også om unike produkter, og det handler om en sterk identitet eller forankring i håndverk. Akkurat nå så pågår norske kunsthåndverkere sin landsdelsutstilling i Trondheim på Trøndelag Senter for Samtidskunst, og den kunsthåndverker som kurator, Ingunn Myrstad. Utstillingen har hun kalt Skreddersydd. Det akkurat det samme. De fleste av de som deltar i denne utstillingen, som altså norske kunsthåndverkere står bak, designere. De arbeider, de utdanner som designere, og de arbeider innenfor ulike grader av moteverden. Men samtidig så arbeider de med unike plagg tilpasset den som bestiller. Så vi kan se at dette er også sånne former for hybride praksiser, og mange av de er også veldig opptatt av bærekraftighet og alternative måter å tenke forbruk på, og derfor så nærmer de seg kunsten med at det et kritisk potensial der, og det er unika ting som mer til å reflektere over enn det tenkt som bruksplagg. Det bare to eksempler som går i design-kategorien. Hva så med den andre polen, hvis kunsthåndverket å tenkes på som en akse som kan gå over i design i den ene enden og billedkunst i den andre enden? Så kan jeg ville gjøre dere oppmerksom på det britiske kunsttidsskriftet Frieze, som i sommernummeret i år hadde en sånn liste som tidsskrifter ofte har med hva som hot, du vet sånne stikker om hva som hot og hva som not, altså det som inne og det som ute. Og av de tingene som var inne, var det å være en ung kunstner, og å være en riktig gammel kunstner, og å være en død kunstner, og å være problematisk, men også god keramikk og dårlig keramikk. Altså uansett hvordan keramikken å kategorisere seg keramikk inne. Og det jo en strålende nyhet. Jeg må bare komme en liten digresjon. Vet dere hva som var på not-listen? Tynne stenger stilt opp mot en vegg. Det har vi også sett veldig mye av, vil jeg si, i kunstlivet. Men keramikken det skal handle om her. Og en av de som da hot i denne verden jo Edmund de Waal. Det at han har skrevet boka Haren med øyne av rav, som sikkert mange av dere har lest, har jo selvfølgelig hjulpet på berømmelsen og åpnet døra for han. Men det Edmund gjør, han jo utdannet pottemaker, og han har ikke forlatt, selv om han blitt en bestselgende forfatter som nå oversatt til 30 språk, så har ikke det forandret at hans hovedidentitet å være pottemaker. Hver morgen sitter han 3 timer og dreier, alltid disse sylinderformede begere, så det ikke noe med at når han nå opptrer i billedkunstverden, så lager han skulptur. Men det han blitt innmari god på, det å gruppere disse sylindrene slik at det blir mer enn en unik gjenstand, det blir installasjoner. Og han nå tatt av Bigagusien, som jo et av de største internasjonale galleriene, og denne utstillingen i New York var fullstendig solgt ut, og vi snakker jo her, altså det koster 1 million et sånt arbeid. Så det også en måte, og hvordan en keramiker uten å forlate
liksom referansen til pottemakeriet og den skalaen i den enkelte objekt, likevel kan ta løftet opp både kommersielt og kunstnerisk til å bli en del av den samtalen som foregår i en billedkunstverden. Og like interessant var jo siste års Venezia-biennale. Hvis en går til kunsttidsskriftene og ser, de har jo ofte etter store biennaler, så spør de 10 kjente kritikere eller kuratorer, hva gjorde inntrykk på deg på denne biennalen? Og svært mange framhever at den store overraskelsen for de, det var Ron Nagel. For keramikere så har kjent Ron Nagel i alle år. Han er en mann på over 70 år. Han bor i San Francisco. Han er en fantastisk keramiker. Og som dere ser, også han arbeider i et bittelite format. Altså vi snakker 10 centimeter store skulpturer. Og i mange, mange år så var det koppen som han bestemte seg for å lage kopper. Og så ble det bare på en måte abstrakte koppeformer, men det var hele tiden en slags referanse til en kopp. Nå er det blitt litt mer små landskap og litt andre ting enn en kopp, men folk var fullstendig betatt av disse arbeidene hans. Og da er det jeg spørsmålet vi sa innledningsvis. Når er det at Ron Nagel sin keramikk blir så stor i en billedkunstkontekst? Har det, altså fordi at spørsmålet ikke var om dette er kunst, altså hva om dette er kunst, dette er når blir dette den type kunst? For keramikerne har det alltid vært kunst, men for den større kunstneren har det ikke vært det. Og Ron Nagel sier selv til Art in America-tidsskriftet at dette, this is my big crossover. Han har alltid ført seg som en annenrangs borger, i som billedkunstmiljø, men nå er han bare blitt det hotteste hotte. Ja. Og, men da er det det som er så interessant. Ser dere hva som er på veggen bak? Nei, dette er indiske, det de kaller tantrisk maleri, malt mellom 1966 og 2004. Og av de andre tingene som fantes til Hilma av Klint, så fant det noe sånn outsider, det vi vil med dårlig ord kalle outsider-kunstnere, fantes det forskjellige skulpturer av. Jung, psykoanalytikeren, som også malte sine drømmer, men det har aldri vært stilt ut i noen kunstsammenhenger før, det var også stilt ut her. Og da tenker jeg at noe av det som åpner for at en kan åpne seg for denne type uttrykk, det at her var en kurator som ikke arbeidet, eller var opptatt av å sortere i hierarkier. Kunst, ikke kunst, verdifullt, ikke verdifullt, alt det der. Men det han ville insistere på, det er visjoner. Altså den, i dag så legger vi jo alt mulig ut på Instagram og Facebook og dokumenterer både hva vi har spist og hvor vi har vært og hvem vi har møtt. All denne kunsten som var i denne hovedpaviljongen på Venezia-biennalen i fjor handler stort sett om indre syn. Drømmer, visjoner, ting du må bruke fantasien for å framstille. Og det var det han ville fortelle, at det er den type kunst han ville løfte fram. Så kan man si at noen synes dette er interessant, andre synes ikke det er interessant. Men jeg tenkte at den type kunsttenkning han hadde, åpne for en mye videre og mer omfattende visuell verden enn den som man ofte finner i ulike kunstsammenhenger. Og det betyr, og så har jo for lengst hierarkien når det gjelder hva som er verdifulle og ikke verdifulle materialer i kunsten, det har jo brutt sammen. Og en av kunstverdens yndlinger for tiden er jo Sterling Ruby, som var født i 1972, og som arbeider som assistent for Mike Kelly, som sikkert mange av dere kjenner, kunstner som døde i fjor, eller i hvert fall ikke for så lenge siden, jobber for assistenten hans på slutten av hans liv. Så han har slått igjennom med masse sånne keramiske objekt, og nå har han begynt med soft work, altså tekstilskulpturer. Store installasjoner. Klart at dette er et veldig bevisst valg av materialer som refererer
til en håndarbeids- eller håndverkskultur, og som han utnytter i en kunstsammenheng. Og jeg leste nettopp at Ron Nagel, i et intervju med Ron Nagel, at han var veldig stolt over at Sterling Ruby hadde kjøpt et arbeid av ham. Så her begynner det å krysses. Men vi trenger ikke reise til USA eller til de store biennalene for å finne dette fenomenet uttrykt. Jeg vil si at Ann-Katrin November Høyby, her fra Kristiansand, sin suksess er et uttrykk for den samme interessen for håndverksteknikker. Hun pleier jo veldig ofte å ha små gamle elever som hun bare har begynt på å veve på aller enkleste veveteknikk som en del av installasjonene sine. Og hun har jo hatt store utstillinger på Henny Onstad Kunstsenter. Dette er fra Oslo Kunstforening i 2012. Og er absolutt en av de kunstnerne som det blir lagt mye merke til. I Sverige har vi Klara Kristalova, som også er et hotshot i galleriverden, og som arbeider med keramiske figurer, skulpturer. Og vi kan komme til på Gerhardsen Gerner, som jo er et norsk-tysk galleri i Berlin, som viser vanligvis veldig konseptuell samtidskunst. Plutselig rydder de galleriet for Ingegerd Råman, svensk keramiker, glassblåser og designer, som jo arbeider i den der typisk skandinaviske estetikk-tradisjonen. Her er et nærbilde. Som du ser, glassvaser og glassboller. Så noe, det er en land som det er frykt for grenser, eller hva skal du si, det har vært så masse sånne som har insistert på hvor viktig det er å opprettholde grenser mellom ulike disipliner. Så vidt jeg kan se, så er den form for grensedraging et historisk kapittel. De er brutt ned. Så, men jeg vil gjerne understreke at selvfølgelig er det ikke alle som leser denne utviklingen like positivt som meg. Det var flere av de som skrev kritikk av Venezia-biennalen, blant annet Okvi Envesor, som er kurator for neste års Venezia-biennale, som syntes det var alt for mye håndverksteknikker og håndverk i hele tatt baserte arbeider på biennalen, og så leser dette som et uttrykk for noe reaksjonært og konservativt innslag i kunsten. Og det er en type kritikk som en veldig ofte vil møte når noe er materialbasert eller håndverksbasert i forhold til at det er liksom det konseptuelle eller hva det nå skulle være som betyr noe. Men jeg spør meg selv om ikke det er en type kritikk som bare springer ut av en tradisjon som ikke lenger er gyldig. Altså at håndverket i dag faktisk betyr noe annet i kulturen som et alternativ, og det vil jeg komme tilbake til etter hvert. Men jeg tror at vi har vært veldig påvirkelige for den type kritikk, og at det er en type motsetning som finnes i den visuelle kunsten, som vi er nødt for å erkjenne er der. Men da jeg kom hit i går, og fornemme hva de gjør her omkring både syklene som de har fisket opp av elva og satt i stand, og maten de får servert, som er fra diverse overskuddslager, så ble jeg veldig rørt. Fordi det som alltid har vært kjernen i det jeg selv har vært interessert i av kunst og kultur, har vært det som knytter seg til det hverdagslige, til dagligdagen, til ting. Altså ikke det som er voldsomt spektakulært, men som tvert imot er det ordinære. Og det vil si folk som bruker materiale, som her Kjell Rylander som bruker gjenbrukstallerkener, Caroline Slotte også, billige, masseproduserte tallerkener, men som du ser hun har stablet opp på hverandre, så har hun saget ut
så det blir sånne tredimensionale bilder fra tallerken til tallerken, omtrent som sånne barnebok pop-up bøker. Fantastisk utsøkte ting, men veldig små selvfølgelig, og hele tiden med en referanse til ting vi har brukt i vårt daglige liv. Og det er en tradisjon som jeg har lyst til å dvele litt ved. Og inspirasjonskilder for meg til denne type tenkning om det å bruke materiale, eller hvor en finner sitt materiale, er ikke minst Agnes Varda sin film The Gleaners and I. Er det mange her som har sett den? Ja. Samleren og jeg heter det på norsk. Og den vil jeg absolutt, jeg synes sanker er en bedre ord enn samler da, som en oversettelse må jeg bare si. Men i hvert fall, Agnes Varda var 72 år når hun lagde denne dokumentaren. Og da reiste hun rundt i Frankrike med et enkelt lite videokamera for å finne sin tids sankere. For som dere ser, dette bildet på omslaget her, er inspirert av dette maleriet her, som heter Sankerne, som er fra 1857. Og hvem er det Millet har malt? Dette er liksom meg som kunsthistoriker, så dette er et av de maleriene som en husker fra pensum. Fordi det er så, markerer sånn en forandring i kunsthistorien. Før det så var det liksom bare krigshelter og mytiske figurer som ble portrettert. Det å portrettere samfunnets aller minst verdifulle såkalte mennesker, og monumentalisere de på den måten Millet gjorde, var en fantastisk løft i menneskesyn til disse personene. For hva er en sanker? Jo, en sanker, mange land har den type lover som gjør at når bonden har høstet, så kan hvem som helst gå og ta restene. Så det disse holder på med, det er å plukke de akser som ligger igjen på markene etter bonden har høstet. Og det kan en også gjøre med nedfallsfrukt og andre ting. Og det, så disse er jo, sosialt sett, så er jo sankerne selvfølgelig de aller lågest rangerte i det gamle bondesamfunnet. Og inspirert av dette, denne scenen her, så satte Agnes Varda seg for at hun ville finne sankerne i dagens Frankrike. Og det betydde at hun har kartlagt, altså på en veldig fin og humoristisk måte, mennesker som ellers svært sjelden blir sett og kommer til ordet. Og det, nå går jeg litt hurtig fram. Hun følger både de som samler frukt etter høstinga, de som går gjennom søppelkonteinerne utenfor supermarkedet, og de som går over torget når torgdagen er slutt. Andre samler på ting, restene etter industriproduksjon og overforbruk, og noen gjør det av regnau, andre som protest mot kapitalistisk overproduksjon, og en hel del gjør det for å lage kunst. Og en av de som hun da har med i filmen sin er Sara C., som er en amerikansk kunstner. Og Sara C. var også på Venezia-biennalen siste år. Hun hadde den amerikanske paviljongen. Og over 3 måneders tid så fylte hun den paviljongen med alt mulig ting som hun sanket rundt om i Venezia. Hun spredte de også utover i byen, sånn at det fantes små installasjoner rundt omkring som en ikke visste om var kunst eller ikke kunst, om det bare var en oppsamling av rusk og rask, eller altså, arbeidet med disse flytende overgangene. Og disse ting og tang er jo en utrolig skjør, skrøpelig og forgjengelig installasjon. Bare for at dere skal ha en referanse, men det er ikke relevant i min sammenheng i dag, så er hun også, har hun laget en av skulpturene i Ekebergåsen. Jeg tenkte bare dere skulle ha det som dere visste at det var den samme. Men andre har også latt seg inspirere av Millet. Men det, altså det Agnes Varda gjør da, er at hun skaper en sammenheng mellom kunstnere i dag og 1800-tallet sine sankere. Og for Varda er det tale om en holdning til ressurser, men også om en holdning til livet,
som ikke bare handler om at vi et produkt av liksom det moderne samfunnet. Og veldig mye av min, de historiene jeg har fått overlevert som kunsthistoriker, handler jo om at kunsten hele tiden blir sett som resultat av moderniseringsprosesser. Det det som den moderne kunstens historie. Mens sankerne, de har sine røtter i et bondesamfunn, altså en helt annen type samfunn. Og, så det en tråd man kan nøste. Andre kan se på sankeren som en sånn moderne figur som Charles Baudelaire har skrevet om i sine dikt. Han skriver for eksempel om fillesamleren, akkurat som H.C. Andersen også har gjort i sine eventyr. Og Baudelaire beskriver fillesamleren som en som arkiverer og katalogiserer, og jeg siterer, alt storbyen har slengt fra seg, alt den har mistet, alt den har vanvørt, alt den har knust. Sitatslutt. Og Espen Askeladd er jo en sånn figur som sier, jeg fant, der de andre sier, nei, hva er nå det for noe? Åh, jeg kan få bruk for det, sier han, om skosålen og de andre tingene. Og når jeg insisterer sånn på denne tradisjonen, så er det fordi kunsthåndverkere ofte blir slått i hovedet med hvis de bruker funne ting. At, åh, ja, men det har jo Marcel Duchamp gjort for så lenge siden. Det der er helt ute. Marcel Duchamp, ja, han brukte nye skinnende varer og stilte ut for å spørre, kan dette være kunst? Det jeg prøver å si her er at dette handler om en helt andre verdier og en helt annen måte å bruke dette funne materialet på, og det har ingenting med Duchamp å gjøre. Og der tenker jeg at kunsthåndverkerne har en nærhet til en materiell kultur som er en veldig positiv tradisjon. Og en som har tatt vare på det er Kari Steihaug. Og de ser at hun har strikket her Millet, en utgave av Millet sitt motiv, der alle trådene forbinder seg med en haug av heimestrikket plagg. Og i vår så var hun den sentrale hovedkunstneren på et samarbeidsprosjekt mellom Maihaugen, de sandviske samlinger på Lillehammer, og Kunstmuseet i Lillehammer, som nettopp ville knytte sammen. Det ene har da en samling av kulturhistorisk materiale, og den andre driver med kunst, og så bygde de bruer. Igjen så tenker jeg at det er det samme bredden i holdninger til hva som er interessant, som vi har sett på Venezia-binalen og dokumentet av mange steder i det siste. Og det Kari Steihaug falt på i samlingene på Maihaugen, det var denne jakka her. Sjelden har vi vel sett noe som har vært så godt brukt. Den er fullstendig, altså nå er det en dårlig foto her, men det ser at den er veldig slitt, den er full i håler, den er også full i lapper og bot. Så først har den blitt brukt til den var helt slitt. Men må ikke tro den ble kastet. Hva enda den som gjorde da? Jo, den ble stappet inn i veggen som isolasjon. Og først når de skulle rive og bygge om huset, så finner de disse gamle plagger. Du snakker om gjenbruksøkonomi. Og Kari har også bygd denne ruinen med over 700 kofter som hun har kjøpt på loppemarkedet og funnet rundt omkring. Og denne muren ser jo ut som den kan rase sammen når som helst. Om det er en skulptur, eller en fillehaug, et byggverk, eller et monument, eller et antimonument, er ikke godt å si. Igjen et veldig ustabilt verk. Men det som jeg synes er interessant, poeng her, er at her er det ikke snakk om å stille ut noen fine enkeltting som en gjør i en serie. Det er en opphopning av så mange ting at hver enkelt ting dropper i mengden. Og det å arbeide med opphopning som strategi, det er et postmoderne kunstbegrep. Altså før skulle, i det klassiske kunsten så skulle en jo dyrke det unike og avgrense og opphøyde. Opphopningen er alt det motsatte om det. Og det åpner for en annen type kunstnerrolle. Der er det ikke det å lage som er det viktige. Det er det å samle, arkivere, dokumentere, presentere. Det er kunstneren mer som en etnograf eller en arkivar som blir viktig. Men det er ikke uvesentlig at det hun samler er handarbeid. Og hennes mest kjente prosjekt, jeg dveler litt ved Kari, for jeg synes hun passer så utrolig godt inn i
dette grunnlaget som Temporary Academy bygger på av verdier. Hennes mest kjente verk er nok nettopp et som handler om arkivet. Og den skjedde på den måten at, at hun skulle flytte, og så finner hun på loftet en pose med uferdige strikketøy. Og jeg vil tro mange her har flyttet rundt med sånne uferdige strikketøy. Og så hadde de et radioprogram på NRK der en kunne ringe inn hvis en hadde noen ville bli kvitt eller noen ville etterlyse. Og hun ringte inn for å spørre om de ville ta, etterlyse uferdige strikketøy. Og hun var ikke klar over at de gikk rett på lufta. De ble sittende i 3 døgn og ta imot telefoner. Det var altså en så overveldende respons. Og nå har hun holdt på å samle inn disse strikketøyene, disse historiene, i årevis. Og katalogisert de. Og jeg synes den er særlig søt. Julegave til en kjæreste. Han fikk den ene til jul med løfte om å få den andre til nyttår. Vinteren gikk og våren kom og kjærligheten tok slutt. Sokken har ligget i strikkekurven siden 1987. Takk for at jeg ble kvitt min dårlige samvittighet. Og neste. Mitt første strikketøy, inspirert av Mira Craig, mette 13 år. Men det hun gjør er at hun skriver ned deres historie, avfotograferer verkene, slik at hun kan presentere dem som en samling, fint dokumentert og innrømmet, som dette prosjektet som hun hadde på høstutstillingen for noen år siden. 70 stykker tror jeg det er i denne serien. Det er jo en velkjent påstand at samlinger sier mer om samleren enn den som har laget tingene. Når ting, som her er fragment av plagg, blir tatt ut av sin naturlige sammenheng, så fungerer det ikke lenger som bindeledd mellom opphavspersonen og omverden. Definert av rammer som samlinger utgjør, så peker de i staden tilbake på samleren, altså her Kari Steihaug. I arkiv De uforlente så blir disse strikkefragmentene som ordene i kunstneren sitt vokabular, og da spiller det ingen rolle at hun ikke har strikket dem selv. Som med samlinger flest, så tjener de flere formål. Det er opplysning og kanskje det mest opplagte, men samtidig så forteller de om en tekstiltradisjon, og det er selvfølgelig vesentlig for Kari som en tekstilkunstner. Det strikk som handarbeid og strikk som kunstkonsept er her ikke motsetninger, men forent i ett og samme verk. Og det å strikke, altså disse plagger som hun bruker, og bruker som kunstnerisk råmateriale, er faktisk et materiale som står helt utenfor det verdisystemet og den logikken som preger kapitalistisk vareproduksjon. Ingen av disse plagger er blitt til for å tjene penger. De representerer faktisk meningsfullt arbeid eller tidsfordriv. Verdien deres er ikke knytt til forestilling om perfeksjon eller effektivitet eller pris, men til at de er unike og personlige. De inngår ofte i en gaveøkonomi. Og antropologen Igor Kopitov har pekt på at i komplekse samfunn som flømmer over av kommersielle tilbud, så eksisterer det en djup lengsel etter det enestående og særlige. Og for han er det å produsere salgsvarer og å skape noe enestående, det er for han en motsetning. Ved å løfte fram håndarbeidet som produksjonsform og samle på klær som er tiltenkt familie og venner, så synliggjør Kari Steihaug andre kretsløp for utveksling av ting og tjenester enn de som ellers fyller mest i vårt samfunn. Og i dette ligger det selvfølgelig en motstandens kultur og estetikk, og jeg tenker meg at mye av kunsthåndverket har hatt en lignende funksjon. Og denne type tenkning som har preget stadig mer av, eller en god del av det som gjøres innenfor en kunsthåndverkstradisjon, og også innenfor mye av billedkunstens tradisjon, gjør at flere teoretikere nå spør seg om vi står overfor en tredje bølge i kunsthåndverkets historie.
Den første, det var arts and crafts-bevegelsen på slutten av 1800-tallet. Det var faktisk først da vi fikk ordet kunsthåndverk. Før det så var håndverk bare en alminnelig produksjonsform uten en særlig liksom, kategori. Men som reaksjon på industrialiseringen med alt det innebar ved at arbeideren ble spesialisert, ofte mistet sin glede ved arbeidet og kvaliteten sank, så fikk vi altså en motreaksjon som ville holde håndverksferdighetene i hevd. Og så fikk en på 1900-tallet studiokunsthåndverket, som veldig mange av kunsthåndverkerne i Norge vil ha fått sin identitet formet av, der en gjerne skulle stå for hele produksjonen selv i eget verksted, for å få full kunstnerisk kontroll, og det skulle være det unike arbeidet, og en skulle uttrykke liksom seg selv gjennom material, tenke gjennom material. Den tredje bølgen bygger selvfølgelig på noen av de samme tradisjonene, men den har også noen andre karakteristika. Den er mer sosialt orientert, mer opptatt av å involvere, altså få deltakerne, enten det både publikum og kunstnere, til å involvere seg sammen. Den er nettverksorientert, opptrer gjerne i gruppedanninger der den enkelte ikke under egen navn, men under et annet fellesnavn. Det er do it yourself, eller gjør det selv, som vi må si på godt norsk. Estetikk og praksis blir dyrka, og da er amatørister og proffer ofte i lag. Craftivism, altså en politisk bruk av det en lager. Og en i hele tatt mye større flytende overganger mellom kunstnere, designere, håndverkere og småbedriftsprodusenter. Og noen gode eksempel fra Norge er jo den bevegelsen Guerillabroderi, som jeg ikke tror er så aktiv lenger, men for noen år siden hadde de vanvittig mange tusen følgere på Facebook. Og noe av som består her, det er en undergravende kostingsvirksomhet. Når nok er nok, men du ikke vet helt hvor du skal rette aggresjonen over all dritten som tidvis hoper seg opp i livet ditt, kan en kveld med et stykke stramme i en buttnål og litt tråd være forløsende. Det handler om å bruke det der finslige, disiplinerende broderiet til å si stygge ord. Og, altså ned med julen eller sånne ting. Bedre føre var en tidlig far og kødd. Ja. Temmelig enkle saker, men altså, de lagde da grillabroderiforeninger over hele landet og hadde en rekke utstillinger. Det samme vil en finne med strikking, og det er Betsy Greer som har fått æren for dette begrepet craftivism, altså craft plus activism. Og det som er så typisk med både grillabroderiet og disse strikkene, er at i stedet for å sitte hjemme framfor fjernsynet og kope med et håndarbeid, så møtes en i det offentlige rom, og den engelske bevegelsen av craftivism fant jo ut at de fikk aldri politikerne sine i parlamentet til å høre på dem når de bare sendte alminnelig brev. Men når de hadde brodert det på et lommetørkle, så ble de invitert til å komme, for det gjorde så sterkt inntrykk. Så derfor sitter de bare stille, de roper ikke høyt, de sitter stille og broderer på plenen utenfor, og folk kommer bort og spør hva er dette, og så starter den politiske samtalen. Men dette har også fått sånne mer uskyldige uttrykk, som her i Norge, at fra å strikke igjen, at en tar utgangspunkt i det som er kaldt, altså klær inn metallstenger, overvåkningskameraer, biler, i mjukt og heimestrikket og tekstil og farge, eller som her at trærne får strikket T-merken i stedet for malt turløype i turistforeningen. Det kan også brukes som offentlige kunstprosjekt. CJ O'Neill, en keramiker i England, som har gjort en god del sosialt arbeid med ungdommer som har falt utenfor av ulike grupper, ulike grunner.
Og dette graffiti-prosjektet her arbeidet de nede i en sånn typisk murgarasjeaktig lokale. Og så tatt dekka veggen med tallerkener, og så går de i gang med å male graffiti. Og resultatet etterpå at de har fått en hel serie tallerkener som de var kjempestolte over å vise fram. Den type prosjekt er veldig typisk i denne tredje bølgen regi. Hvis en løfter dette litt opp på et mer profesjonelt nivå, så er det også mange kunstnergrupper som ved siden av at de har individuelle karriere som kunsthåndverkere, dette er SUB, Sissi Vestberg er smykkekunstner, Ulf Salmuelsen er keramiker, og Benjamin Slotterøy er glasskunstner. Han er aktuell på en utstilling på Format i Oslo for øyeblikket. Han er norsk-svensk. De tre gjør da en helt andre type prosjekt når de er SUB. Og de igjen, involverende, her sitter hun skal beskrive for han en form som han skal prøve å forstå hva hun prøver å kommunisere til han, og så lager han det i leire. Og det hun prøvde å beskrive for han var en colaflaske, og det ble hans resultat. Og dette er jo sånne små pedagogiske øvelser som man kan si at de skaper kontakt på ulike måter med. Aktuell også i Bergen for tiden, er denne gruppa Versus, som består av danske keramikere, som der jeg særlig vil framheve Sissel Vatne sitt prosjekt, som er kalt The Factory. Og den står nå på Kraftgalleri i Bergen. Og igjen, denne interaktiviteten. Factory består av forskjellige element som den som kommer på besøk i utstillingen kan produsere med. Blant annet blekk, på disse hengslene her, en stabla med masse industrifremstelte tallerkener fra et eller annet overskuddslager, men der du som besøkende kan bestemme om du vil dekorere dette med striper eller prikker. Og de blir da dreia rundt på denne platespilleren. Så kan en lage. Her ser du et bilde til. Så dette er en form for praksis der det ikke er liksom håndverksskikkeligheten eller den tekniske mestringen hos kunstneren som er et poeng. Det er liksom helt andre typer tenkninger som ligger til grunn. Nå ser jeg tida mi løper, men jeg vil gjerne også vise hvordan denne type praksis kan løftes til et enda større, hva skal du si, format. Og det er Claire Toomey, som er en britisk kunsthåndverker, som akkurat som Edmund de Waal ikke har forlatt bruksgjenstanden som på en måte størrelse eller motiv, men gjort det om til en type installasjonskunst og helt utenfor det kommersielle kretsløp. Altså det her er ikke på ingen kommersiell produksjon. Alle prosjektene handler om at det er et museum som gjerne vil at hun skal gjøre noe, og da må de stille noen midler til rådighet, sånn at hun kan lage en forskningsbasert bidrag, utstilling til den staden. Her er det The Nelson Atkins Museum i Kansas i USA. Dette museum har en fantastisk samling med gammel engelsk keramikk. Claire tok utgangspunkt i en av de koppene fra 1700-tallet, som er den eldste saltglaserte, nå blir vi sånn keramikknørd dette her, eldste saltglaserte koppen i England, som en kjenner til. Og den har hun da løftet fram og fått et fabrikk i England til å produsere akkurat like mange kopper som det finnes keramikkgjenstander i den gaven museet har. Og det hun har vært inspirert av, i tillegg at de ekteparer som i sin tid ga denne fantastiske samlingen til dette museet, de hadde jo, som givere ofte har, noen betingelser. Nemlig at samlingen alltid skulle være utstilt, og at de skulle ta vare på den forever. Og derfor heter dette prosjektet Forever. Og derfor så sier jeg, hvor blir så disse koppene av? Jo, som besøkende, og jeg har en sånn, som besøkende så kunne jeg skrive under på en erklæring
at hvis jeg ville ha en av disse koppene, så forplikter jeg meg til alltid å ha den stående fremme, ta vare på den forever, og hvis det banker noen på min dør som vil se på den, må jeg slippe de inn. Og det har jeg høytidlig signert på veldig fine kontraktspapirer, som følger selvfølgelig med objektet. Og dermed ser jeg igjen over i en annen type økonomi enn denne her vanlige kommersielle. Men får du mye besøk? Ja, helt i orden, helt i orden. Skal vi se, det var for 1345 kopper består det i. Jeg begynte med å si med det umulige i å definere. Hvor går grensene? De flytter seg. Men kunstnere, når jeg intervjuer kunstnere, så sier de som regel, og jeg spør, ja, forstår du deg som kunsthåndverk eller bildkunstner, eller disse, så sier de som regel, I couldn't care less. Altså, båser er aldri for kunstnere. Det er meg som skribent og kurator og kunsthistoriker som som regel trenger kategorier, for mitt arbeid er jo språk, og det er å gruppere, og det er å plassere, og det er å definere, og alt dette. Men jeg er ikke interessert i å være den grensevakten eller portvakteren. Jeg er interessert i at vi diskuterer verdiene som ligger i det som gjøres. Det er ikke hva kunsten er, men hva den gjør som er det viktige. Og jeg tror at det at noe er flytende eller i bevegelse, det at det handler om usikre og det uvisse, det er det vi må lære oss å like. For det skjerper blikket, det skjerper sansene, og det gjør at vi blir nødt for å fokusere på detaljene. For det er i detaljen som regel at djevelen er gjemt, ikke sant? Og så må vi lære oss å avvise alle mulige falske motsetninger, som dette med at det er bruk eller ikke bruk, som definerer hvorvidt noe er kunst eller ikke kunst. Om det er høye materialer eller låge materialer, eller om det har en forankring i håndverk eller ikke håndverk, det er ikke der. Det er kunstige motsetninger som vi bare blir brukt i mer i maktkamper enn til egentlig å være fruktbare. Og jeg har bare avslutningsvis lyst til å vise noen få bilder fra en utstilling som var i Stockholm i sommer, som heter Attention Craft, med to av de kuratert av Agne, nei, skal vi se, Amai Sandel og Agneta Linton, som er to av de kuratorene ved siden av Harald Solberg, som jeg synes gjør mest spennende ting i dette, på dette feltet og disse grenseområdene mellom kunsten og kunsthåndverket. Og det de viste på denne utstillingen, nestoren er Torbjørn Kvassbø, som sikkert mange her kjenner. Han hadde jo en stor utstilling på Bomullsfabrikken for noen år siden, som nå lager store, store skulpturer, så disse veier 100 kilo og er så høye. Men han begynte der. Denne lagde han i ovnen på Agder Folkehøgskole, da han var besøkte Harald Solberg, som den gangen var lærer der i 1979, og der det fantes en liten, enkel ovn for saltglasering. Og når Torbjørn kan stille ut, så kan han like gjerne stille ut en sånn som han kan disse her høye stakene. Altså, det er ikke noen motsetning mellom å lage skulptur eller å lage en liten lokkroke. Erlend Leirdal, det samme, som bor i Trondheim, og som på utstillingen i Stockholm i sommer hadde laget denne samlingen av organiske trekvister og tommestokker. Ikke sant? To helt forskjellige typer verdisystem, kan en si. På utstillingen så var det liksom denne, så jeg kan si det klart mer i retning skulptur. Men også han lager bruksmøbler. Han har laget en fantastisk kolleksjon som heter After Oil Furniture Development Company, der alt er laget av det han kaller urban rekved, nemlig Europalla. Stoler, barskap, lamper, og som han tenker seg som, hva gjør vi når oljen tar slutt, og vi i mellomtiden er blitt så rike at vi har glemt å lære oss å lage noe, for vi har kunnet kjøpe alt. Da må vi begynne med det enkleste som finnes, nemlig den urbane rekvien, og da kan vi lage sånne veldig enkle ting, fordi vi ikke kan noe annet. Og der var Hanne Friis med på denne utstillingen, som lager fantastiske
tekstile ting. Og der var Simon, skal vi se hva han heter, ung glass, svensk glasskunstner, Simon Klendel, tror jeg han heter. Ja, det kommer sikkert. Og siste bildet, Anders Ljungberg, Panic, som jeg synes var et godt sluttbilde. Selv om jeg ikke synes det noen grunn til å gå i panikk. Som dere ser, objekter som er dette design, er det skulptur, er det kunsthåndverk, er det billedkunst, det er ikke viktig, det sammenhengen som jeg mener er med på å bestemme, det er hva kunstneren vil med det. Hvis kunstneren sier dette kunsthåndverk, er det kunsthåndverk. Punktum. Takk. Tid til litt spørsmål, eller vil du ha en liten pause for neste? Ja, spørsmål. Ja. Skal vi få på litt lys også, kanskje? Spørsmål eller kommentarer, eller hva som helst? Er dere enige? Det var ikke meningen. Ja. Ja. Nei, til skolen, det siste det heter nå er kunst og håndverk. Avdeling for kunst og håndverk. Fra i høst, fra i høst. Ja. Altså i norsk sammenhengen så har jo det vært en sånn tilnærming at de mer og mer har smeltet sammen. Sånn på i politiske forstand så er det, skilles det jo ikke mellom kunst og kunsthåndverk og billedkunst, for eksempel i Kulturrådet, det samme kommittéer, i de mange av de samme museene. Kunstnersentrene ble opprettet for å formidle begge deler. Det vil si at begge har oppfattet seg som en del av den visuelle kunsten. Og mens det i Danmark er liksom alltid under designhatten, så det er design og kunsthåndverk. Og det er klart at når du er på den type skole, så får du et helt annet type kunsthåndverk, mens når du er på en skole der det tenker seg innenfor en samme visuell kunstparaply, så skjer det en veldig stor grad av overlapping. Og det som gjør at det har blitt så masse bittre motsetninger, særlig i Oslo, ser jeg på meg som uttrykk for maktkamp om at vi vil ikke ha enda flere å dele stipendene våre med, eller arbeidsplassene våre med, eller at de er redde for at de skal tape i status, eller et eller annet sånt. Men opplever ikke den motsetningen blant yngre folk. Og de stiller gjerne ut sammen, men det har også vært en vending tilbake til materialitet, tilbake til at unge mennesker i dag ofte vil, altså de vil gjerne kunne noe. Så det er en interesse for å lære teknikker, for eksempel. Og jeg bor i København, og den utdannelsen, det er en liten digresjon da, men den utdannelsen det nå er liksom sånn veldig kø til, som de trodde de måtte legge ned mangel på søkere for noen år siden, det er urmaker. Det er venteliste blant unge mennesker.
Og vi så sånne, du vet, sånne med fire farger hår og piercinger alle plasser, sitte med sånne looper, det var innslag på nyhetene, og syns at det så utrolig deilig den måten de kan lukke resten av verden ute på med å gå ned i det der bittesmå arbeidet der du er nødt for å være sånn 100% konsentrert. Så jeg tror at man kan godt skjønne at det noen sånne svar på noen ting i tida som gjør at, og derfor så vil jo sikkert pendlerne svinge i mange andre retninger om noen år igjen hvis dette nå blir veldig dominerende, sånn er det jo. Men akkurat nå er det veldig gunstig for de som som gjerne vil ha en fysisk materialitet. Nei, men noe av det som gjør, sånn, nå når vi kunst nå er mye mer i, vi reiser og vi har masse utenlandske studenter og alt dette, og du møter disse holdningene, for eksempel hos Okvi Enveser, om at det, denne håndverksbaserte kunsten, at det er noe reaksjonært og til håndarbeidet. Så han sitter jo nå som direktør på Haus der Kunst i München, som jo ble bygd av Hitler og kompani for å vise den entartete kunsten. Så det er klart at for veldig politiske folk så er mye av denne håndarbeidet eller håndverkskunsten som er forankret i folkekunst, det var veldig betent fordi det ble så dyrket av feile bevegelser i mellomkrigstiden. Og det henger igjen for mange i forhold til å definere dette som reaksjonært og konservativt og litt farlig sånn folkedyrking. Mens i Norge så har den historien til folkekunsten vært en helt annen, for der var det der vi kunne bruke på 1800-tallet til å legitimere at vi var en egen nasjon. Du er ikke en egen nasjon med mindre du hadde kultur, så derfor var det viktig å få et norsk språk, og det var viktig å få fram egne eventyr og få folkekunsten. Og fordi vi så sent ble, altså vi har vært et bondesamfunn så lenge, så har faktisk den folkelige tradisjonen omkring håndarbeid og håndverk vært veldig levende. Bare ta det å lage kniver for eksempel i Norge. Det er jo vanvittig mange menn og kvinner som lager kniver. Altså dette har vært levende kultur veldig langt opp, der det i andre land omtrent finnes ikke. Og det tenker jeg er også noe av det som er viktig når vi går inn og så ser, igjen må vi se, fungerer det reaksjonært her, eller fungerer det progressivt? For det er ikke gitt at de bare kan overføres til ulike situasjoner. Og det der jeg synes at mange av de som er redde for kunsthåndverk alt for overfladiske i sin måte å utdefinere for eksempel bruken av funnet ting, det har vi gjort før, og folkekunst, det er liksom helt, det er jo helt håpløst, det er jo ikke moderne i det hele tatt. Altså, i stedet for å si at dette er i kontakt kanskje med en type praksiser som kan refortolkes, revitaliseres og brukes på en god måte i dag da, eller et eller annet sånt. Det du sier om at det ligger makt bak det med utdeling og hvem som skal få og sånn, det eksisterer jo litt grann sånn enda, visse steder. Selvfølgelig, for det er alltid kamp om ressurser. Ja, men også de som kan prøve å ta dram med og noe opp og ikke. Så alle disse her som har ord i sin makt, enten skriver eller gir penger, så prøver de seg. Men det er veldig en redsel også, tenker jeg, at de ikke tør å åpne opp litt grann. For før så var kunstneren alt mulig, og både arkitekten og at kunne til og med noen kunne til og med spille musikk veldig flott, og de kunne meg, og de kunne, altså, man kan også spurte da, hvorfor gjør du alt det der? Ja. Jeg bare sier velkommen, altså, mer sånt som dette her, er jo kjempeflott. Morsommere og mer interessant, og ja, i det hele tatt. Men tror du det kommer til mange etninger, samtidig? Ja, akkurat, ja. Og nå er det en enorm mangfold. Altså, jeg kan ikke huske i min tid at jeg synes at kunstfeltet har vært så mangfoldig som det er nå. At det er så mange forskjellige tankesett og praksisformer som lever side om side. Men det gjør det selvfølgelig vanskeligere for de som skal skrive og formidle, og fordi det krever en veldig stor, altså, å sette seg inn i alle de forutsetningene. Og det er det de sier. Altså, hvorfor er det mye lettere med litteratur og med musikk? Og det er jo at distribusjonskanalene for de kunstarterne, De er veldig forskjellige, men de distribueres på samme måte. Altså liksom i et bokformat, eller et CD-format, eller noe sånt. Mens alle de visuelle praksisene, de har også forskjellig form. Og det gjør at det er veldig vanskelig å formidle til folk som ikke er en del av det interne feltet, hva det egentlig er som rører seg. Fordi det lar seg rett og slett ikke sammenfatte til et enkelt format.
Og det en utfordring. Men det der med at de unge så opptatt av hands-on og det laging og andre, som du sa, det kan jo være altså det at det så mye moderne rundt omkring, og det så mye sånn teknisk, og du benytter og alt mulig. Og det å liksom, ja, kunne brodere eller strikke litt, så det jo ikke selvsagt ting det. Nei, altså det finnes noen fremtidsforskere som sier at fordi så masse er high-tech, så vil det ha som et motsatt behov vil være high-touch. Og det er kanskje den kombinasjonen at samtidig som vi er veldig high-tech, så øker veldig det behovet for noen tektile, en andre form for tektile erfaringer og intimitet. Og det tenker jeg er en interessant sånn, det er ikke snakk om et enten eller, men det er snakk om at det ene ber om det andre for å få en form for balanse. Ja, jeg er litt sånn usikker på den denne MV-svaren. Hvorfor han nedgraderer det på den måten, ikke sant? Kanskje har det å gjøre med denne overflomming av produkter og materielle goder, ikke sant? Man mister fokus på innholdet, eller kan bare unnskyld, men jeg er nå veldig interessert i livets spørsmål. Absolutt, jeg har veldig sans for det, det er derfor det irriterer meg sånn. Og så tenker jeg vi har snakket i de andre, etter de andre forholdene, har snakket vi med BLD om teori og praksis, og så om det sanselige forholdet, altså bruke sansesystemet. Og det er kunstnere eller kunsthåndverkere, lære seg opp, altså skulle lære sin finmotorikk, sin sanselige bruk av sansen, og ha på en måte det materialet bruker det som sitt språk. Altså det er jo to helt fantastiske keramikere som på en måte lever keramikk, ikke sant? De er så nær sitt materiale, og de tenker materialet på en måte som ingen kan, på en måte, ikke sant? Dette er jo et språk som er nær den fysiske verden som gir og omgir oss, som er nær vår kropp, og som er så nær menneskeligheten. Dette kan man ikke bare feile på, og sånn trenger ikke. Synes jeg er en fin konklusjon. Jeg synes at vi trenger en pause før Ove skal på. Jeg vil varmt anbefale dere å henge med på neste foredrag også, så at vi lufter litt og forstrekter oss litt. For han skal på klokken 8. Ja.